det er for noe jeg bryr meg ikke egentlig. Ok, kom igjen da. Var det Red Bull det stod på han? Så bra faen. Åh, dævende masse folk da! Jeg tror ikke det er slurt at jeg har løpet bort hit. Det tror jeg ikke er så smart i det hele tatt. Åh, han er dev, tror jeg. Håper jeg. Vi skal gjennom her igjen. Åh, workbench! Det er workbench her borte. Åh, folk også, selvfølgelig. Damn! Very nice! Ok, la oss bruke den workbenchen. Se, den er helt ødelagt, noe av det jeg har her. Nå er maskinen min helt ok igjen, det er bra. Hvor er du? Du skal dø! Verst at de popper ikke opp på kartet hele, vet du, så jeg ser ikke hvor de er. Å nei, de er igjennom døra der et eller annet sted. Der vet du! Shit! Ok. Det går bra. Vi lever. Ekstra snack. Eple. Det var alt det liv vi kan få her, så jeg slipper å bruke... Slipper å bruke medkitten mine. Oi! Ok, åh, der var det en fyr! Lydelig! Ok, da er de her borte sikkert. Se, der vet du, der er han. Åh, han skjøyt den, så du det? Jeg ble ikke skadet da, men... Hvis jeg hadde vært litt lenger ute her nå, så hadde jeg vært dev. Sikkert. Kom igjen da. Drittsekk. Bli eid! Fikk vi fullt ammo på denne igjen, det var veldig bra. Ok, er det noe på her, tror du? Nei. Er det flere folk nå? Oh fuck! Får bryte opp den her. Bryt meg opp! Bryt opp fort! Fuck! Nei, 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 nei! Lukk igjen døra! Åh, kom igjen da! Lukk igjen døra! Så det ikke kommer flere i hvert fall. Fuck! Hva som skjer? De kan slå meg gjennom døra, for faen! Åh, bra. Jeg fikk lukka inn døra der, ass. Fytti. Så ikke så hadde jeg vært fucked. Ok, du har reached the docks. Nå look for the transport platform. It'll help you get to the other side. Goddammit, can you hear me? I'm sending some more to wait. Oi, oi, oi. Vent da, det blinker den her, men jeg får ikke lov til å plukke den opp. Det er masse granater da. Jeg har masse granater i hvert fall. Det blir ikke levende folk her vel? Ok, jeg skal trykke på den her. Så skal jeg opp. Og gjøre et eller annet her. Åh, det er levende folk her, vet du. Helvete. Fuck! Da, jeg ser en sånn sprengningsgreie der borte. Åh! Han fløy noe jævlig! Åh, fy faen, det var rått, ass! Ok, kan jeg komme over til de på et eller annet... på en eller annen måte? Ok, jeg bruker denne. Jæklig masse det var av de, ja. Holy shit. Au, jeg mister liv. Helt syk. Bare pepper og løs. Er han død eller er han ikke død? Han er nesten død. Han er ikke helt død, men han er nesten død. Det hjelper ikke spesielt, den der rage-greia min nå. Au, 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 hvordan kan de treffe meg fra? Au, hva skjer da? Jeg vet ikke engang hvor de er! Ok, åpne døra! Ok, gå, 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 gå! Fant ammo! Oi, der var det et eller annet som var igjennom der. Jeg så han inne i fyren fløy, noe helt sykt! Frukt! Jeg trenger ikke akkurat det nå, men... Bare
fokusere på å drepe disse folk her, eller trenger jeg det? Jeg skal inn den døra her. Nei, det skal jeg ikke. Jeg må drepe dem. Helvete. Røk deg! Han er ikke dev. Nå er han dev, tror jeg. Hvis det er for våpenet sitt. Ok, de kan ikke se meg gjennom den her, ikke sant? Nei, det er bra. Jeg tror det står noe rett rundt hjørnet her. Venstre. Er jeg feig? Tror dere det er dere som er feige, så dere gjemmer dere og hjertet masse mot en fyr, liksom. Hva er greia med det, hæ? Åh, nice! Eier de skikkelig nå, altså. Rykker opp. Gå bak her. Og så sitter en fyr rett bak her, da, idiot. Kom igjen, popp ut, da. Åh, faen, jeg. Dæven, jeg sugde ut å sikte der. Åh, bak! Titt akkurat frem, jeg skulle til å reloade. Så de er ikke så dumme. De er ganske dumme. Se der, nå rykker de ut når jeg reloader. Åh, han er dev. Åh, nice. Jeg drepte alle. Skal jeg bare se om jeg kan fikse noen av våpenene mine. Ja, trengte jeg ikke å... Det er ikke så mye på det, men... Sånn, da kan vi stikke gjennom her. Er det heisen, eller? Oi! Hvorfor er det en sånn... Ja! Han var slem. What the... Ja. Du ble eid, mann. Hva er vits med det? Åh, oh, fucking... Shit! Supply storage and find the medicine that will slow down your wife's infection. Tetracycline is what you're looking for. Ok. Lever han? Ja, han lever. Jeg vil drepe de nå, og så sørge for at ikke de voldtar meg bakfra senere. Ja, da skal vi se. Her kommer det sikkert jævlig masse folk, vet du. Jeg rukker den her, jeg. Men jeg får lov til å snipe dere ned litt her nå. Oi, dæve! Hva? Han begynte å fly! Så nå kommer det løpe folk også. Jeg kaster en molotov der, jeg, så skal de få lov til å brenne litt. Veldig grei strategi det her, synes jeg. Håper at alle løpefolka kom løpet hans mot det gjerdet, da. At ikke det er noen som venter. Ok, vi må nesten bruke en sånn, altså, så ikke vi... blir voldtatt her. Følelsen av at det er flere løper jævler. Det var jeg på følelsen av. Oi, er det en tøgg? En tøgg. Oh, et skudd, så var han dev! Åh, oh, dævner opp. Dæven, når den hagler her er kraftig, ass. Fuck, jeg visste at det var flere løper jævler! Jeg vet ikke om det var løper jævler, men han kom løpet hans ganske fort, i hvert fall. Kjeften på deg. Hagler her er rå, ass. Der kom løpet, jeg vel. Oh! Daven. Reload nå, nå som har sjansen. Dæsken, ass. Det var rått. Ok, jeg gidder ikke å sitte og plukke. Hva skjer? Oh, fuck! Han var feit. Oi, nei, ikke trykk han. Ah, okay. Han er ikke den, nei. Men altså. Treff han, da. Dø! Der, vet du. Flink ut. Bare dø. Ok, da... Å, her var det folk, ja. La oss bruke pistolen. Pepper. Hvorfor ble ingen av de skadet med de skuddene her? Hva faen? Dø! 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 Ok, nå er det. Dø! Dø! Skyld deg, ræva! Da ville jeg vært der hvis jeg var der. Så kommer det til å gjøre vondt. Boom, boom! Boom, shakalaka, boom! Ok, vi trenger å bruke den her akkurat nå, for det er ikke så mange. Ah! Ja! Ja! Åh! Oh! Åh, kutt armen hans! Aja! Aja! Dø! Så det er, vet du. Åh, han var... Han satt seg fast inne i senga! Det var bra gjort. Her står det maskiner og greier på.
Så jeg bare grabber litt ting her, jeg. Ok, sånn. Tar vi litt mat. Og her var det folk, ja. Vent da, bare pistolen min, jeg må skyte den der. Så der, vet du, der ble de eid. Hvor godt er de? Å, fuck, hagle. Ok, der er han dev. Han er definitivt dev der. Åh, jeg digger det dager her, ass. Jæklig kraft. Den er rett og slett jæklig. Åh, fuck me! Oi, jeg slapp ut igjen da! Så da, denne prøver å kaste et eller annet på meg. Ikke sikker på hva det var for noe, men... jeg har ikke lyst til å... ha del i det. Skal vi kaste en molotov inn her, eller skal vi peppere løs med pistolen? Skal vi peppere løs med den her? Det er ikke så mange. Det er bare støkker, men ikke så mange. Det er purkefolk da, de har den jævla rustningen sin. Liker jeg ikke. Tror de så jævlig mye. Ok, hvor er... Hvis de er nede, kan vi slå de. Aja, Sten, bli nede! Å, det er en tøgg. Det er definitivt en tøgg. Ok, vi trenger ikke å bruke pistolen her, da må vi bruke hagle. Dø da! Du skal også bli nede. Åh, se der, vet du! Nydelig. Er ikke han der, venn da? Dø! Der. Da hadde vi ikke måte på, han ville bare ikke dø. Ok, nå. Her må vi være nærme det stedet vi skal være, eller? Er det det rommet her?